At alle mennesker er like mye verdt, er vel de fleste enige i. En slik erkjennelse betyr ikke at den uten videre godtar at alle kulturuttrykk også er like mye verdt. Og i alle fall ikke at alle kulturuttrykk skal anses som fullt ut likeverdige i et bestemt samfunn til en bestemt tid. I det moderne vestlige samfunnet, og ikke minst i Skandinavia, er toleranse et vesentlig element i det som kan betraktes å være samfunnets kjerneverdier, og toleranse er et viktig aspekt når en skal vurdere om bestemte kulturuttrykk er akseptable eller ikke. Det er et faktum at på gjennomsnittet er det stor forskjell mellom majoritet og mange minoriteter i Norge når det gjelder kjønnsrollemønstre, når det gjelder grad av patriarkalske og autoritære strukturer, når det gjelder barneoppdragelse, og når det gjelder toleranse med hensyn til religion, med hensyn til ulike typer livsanskuelser og ulike typer livsstil. Når det gjelder disse sentrale spørsmålene, er det viktig at storsamfunnet er klar på at kulturuttrykk som bryter med kjerneverdiene ikke er akseptable, og at slike holdninger må og bør motarbeides. På dette vitale området er det ikke rom for kulturrelativisme og tanker om likeverdighet i kulturuttrykk, for da er en så tolerant at en tolererer intoleransen. Slike holdninger dreier seg om misforstått toleranse, om ryggesløs ettergivenhet, om rett og slett om umoralsk forskjellsbehandling.